Och hej, det är så det är. Mitt namn är Jon Kjøtt och jag är grundläggare av det världsomspännande firma Meat Incorporated. Och du som sitter och ser på nu är en av de ytterst få heldiga som har vunnit i det nationella jobblotteriet. Och vi är så glada för att ha dig här i vår familj. Kom och se. Som du kanske vet var antalet sultdrabbade land i världen högre än någon gång för. Men det var intill våra forskare kom upp med en helt ny måte att producera det mest näringsrika köttet på. Utan bruk av lika mycket resurser som tidigare. Så nu är faktiskt mindre än 0,000000. Där var det en noll till, ja. 1% av världen i sult. Vill du veta hur vi får det till? Kom igen. Våra fabriker är så automatiserade att bara 4 år strax ska till på att driva vår fabrik. I tillägg har vi anlagt sin egen vindpark som lagar ström nog till att mätta hela. Som arbetstagare hos oss vill du kunna nyta gott av våra produkter helt gratis. I vår kantina vill du hver dag få serverat ett utsökt måltid med kött. I tillägg vill du kunna ta med dig kött för att spisa hjemme. Da gleder vi oss til at akkurat du skal jobbe for oss. Og husk, det som gjør akkurat vårt kjøtt ekstraordinært, i motsetning til det ordinære kjøttet. Det var Ole, ikke sant? Ole Klingen. Ja, stemmer det. Roar Olsen, personalsjef. Gratulerer med jobben. Har jeg sett deg før? Nei. Det virker ganske kjent. Ok, selv om det meste blir forklart i videoen, så tar vi en kjapp omvisning før du får begynne å jobbe. Regner med du er skikkelig gira på å komme i gang. Kommer du? Dette er garderoben. Av hygienemessige årsaker så må du ha på deg disse klærne på de fleste områdene i fabrikken. Dette er Lise. Hei. Ole skal jobbe motsatt skift av deg. I begynnelsen så jobber dere sammen, så han kommer skikkelig inn i det før han skal gjøre jobben alene. Ja. Besøk for å gi han skikkelig opplæring og få han til å føle seg som hjemme. Mm. Ok. Ja, her er ID-kortet ditt. Det er et gammelt bilde. Ja. Lunsj! Biff mandag. Ja, her må du bare bli vant med å bli servert en eller annen form for kjøtt hver dag. Ja, en av ulempene med å jobbe i en kjøttfabrikk. Skal du ikke ha kjøttet ditt? Ja, altså jeg er sånn grønnsakspiser. De er det ikke mange av nå til dags. Hva fikk deg til å ta det valget? For det at altså hvis jeg vet at et liv har gått tapt for at jeg skal ha mat på tallerkenen, så vil jeg egentlig helst bare ha noe som ikke har dødd. Så søtt! Jeg synes det er kjempefint med folk som har noe de brenner for. Han er litt spesiell, han der Roar.
Ja, herregud. Han gjør å finne på så sykt mye rart. En gang, så... Altså, han er så sykt glad i kjøtt, ikke sant? Så en gang så kunne han krangle med kantinedamer fordi at han syntes at hun tok for lite kjøtt på. Men hun sier at hun har fått streng beskjed om at alle skal ha liksom, like standardporsjoner. Så til slutt så tar han og dytter han vekk, og så hopper han over kantinedisko og forsyner seg med mer kjøtt. Seriøst? Ja, seriøst. Jeg visste jeg hadde sett deg før, Ole. Og Roar og sjefen står og kjefter hverandre opp i trynet, og Roar blir så forbannet at han setter seg inn i en gaffeltrøkk, kjører av gårde, og ingen ser hverken han eller gaffeltrøkken på sånn 2-3 dager. Gaffeltrøkken? Ja. Altså 2 dager? Ja. Hva må vi snakke om Solo? Hva er det? Roar. Ja, så han kom ut fra den døra der. Så skikkelig stresset ut. Kanskje han har fått spise seg på alt kjøttet og må skikkelig på do? Hæ? Nei, ingenting. Kom! Hvor er vi skal? Vent, så får du se! Du, den døra er låst. Du må ha nøkkelkort for å gå inn der. Nei. Bare se. Jo, men det er kun for autorisert personale. Du, vi kommer så jævlig til å få sparken hvis vi går inn. Når vi først er her inne, så kan vi jo kan vi se oss litt rundt. Kommer det? Hva skal vi her? Du får se. Det er kjøttet som alle spiser. Hæ? Ja, altså, før det ble partert opp, selvfølgelig. Hva? Hvor er de kroppene kommet ifra? Hvem er det som gjør noe sånt? Ja. Skal vi slippe de ut, eller? Vi kommer ikke inn uten et sånt... Et sånt? Jeg visste jeg hadde sett deg før, Ole. Hvis du slipper ut de klonene, så går verden til helvete igjen med sulten og alt det der. Men det er jo mennesker dere har drept det fort verden med! Mennesker? Som kunne levd helt normale liv! Det der er ikke mennesker, det er klona! Det er ikke sant til å leve normale liv, det er en slem duget hele kjøttproduksjon! Roar... Se på meg! Altså, jeg har vært ute i verden nå i minst en liten stund! Og jeg har jo utviklet meg til å bli et helt individuelt og forskjellig menneske! Og hvis de kom ut, så kom jo de også til å bli sånn!
Ja, altså, ikke sånn som meg, men de kommer til å bli forskjellige, ikke sant? Fra meg. Og fra hverandre. Altså, de kommer til å bli forskjellige. En kommer sikkert til å bli en musiker, og det... Joel, hva gjør vi nå? Jeg vet det. Hjelp meg da. Ja, så klart.